Hei, hei, og velkommen til Brettspill med Takras. I dag skal jeg snakke om roten til alt ondt. Nei, root. Det er ikke roten til alt ondt, absolutt ikke. Men, ta og se på tegningen her. Se på den flotte illustrasjonen av Kyle Ferrin. Fine mus som smiler, og noen mystiske fugler oppi der med katter som smiler de også. Og en vaskebjørn som, ja, vet ikke om det er smil, men... Det er et koselig bilde, ikke sant? Feil! Dette er et spill om krig og kniving og frustrasjon. Som er gøy, kanskje? Ok, dette er et vanskelig spill å anbefale og anmelde, men jeg skal gi et forsøk. Så, hvis du vil, heng med. Jeg skal forklare deg hvorfor Root er et spill du bør prøve eller bør unngå. Hello! Ja, så fint. Du er her, Anna. Root, et fantastisk spill å se på, ikke minst. Bare sjekk de flotte figurene her. Men historien er jo da litt spesiell, og egentlig litt enkel også. Hele den skogen her, der var det styrt av fuglene, de blå her. Så kom det katter som var styrt av den forferdelige Magidekatt, som overtok hele skogen og begynte å industrialisere... Nei, vent litt. De begynte å forbedre potensialet til skogen med å utvinne ressurser og bygge nye bygninger og sånt nå. Altså, de ønsker å bygge og utvide og bygge og utvide skikkelig mye i skogen. Og det er ikke de som andre dyrene i skogen så glad i. Du har mus og rev og rotter og grevlinger og alt sånt der. De begynner å mislike sterkt hva katterne gjør og at det er konflikt i det hele tatt. Så de begynner å sakte men sikkert å bygge seg opp. Som en motstandsbevegelse, da. En allianse, om du vil. Men fuglene som ble jaget ut av skogen tidligere, de er nå på vei tilbake. De er klare for å gjenerobre skogen som de mener er sin. Og så var det en siste mann da. En omstreifer som ser på mulighetene. Oi, se her du, det er jo faktisk konflikt. Her er det mulig å utnytte situasjonen til min egen vinning. Så det var fire grupper som er mot hverandre her. Alle har interesse av skogen, men de har forskjellige interesser av skogen. Og den forskjellen er også representert i form av hvordan du spiller spillet. Så man vinner spillet med å få 30 poeng. 30 poeng, da har du vunnet, sånn øyeblikkelig, stopper spillet. Men, hvordan gjør du det? Katterne ønsker jo å spre seg ut, fuglene ønsker også å spre seg ut, men de har ingen nytte av å ødelegge trærne for å bygge ting. De har bare lyst til å ha reir og innflytelse, og være over alle dyrene i skogen og ha en slags overordnet makt. Mens alliansen bare har lyst til å skaffe seg nok innflytelse til å samle de små folkene, så de kan stå sterkt sammen og slå tilbake igjen på hvem enn det er som skal lede denne skogen her. Og så er det omstreferen som har helt andre mål. Han kan gå på oppdrag, han kan gå og skaffe seg litt ressurser, skaffe seg skatter, skaffe seg nye våpen. Han gjør egentlig akkurat som han selv ønsker, om han har klart nok. Så trenger han ikke å bry seg engang om hvem som styrer skogen. Han har alt han trenger for å vinne spillet selv. Og med forskjellige mål så kommer det helt vilt forskjellige regler. Og her er litt av roten til at mange misliker eller liker Root veldig godt. Fordi, selv om reglene i spillet er ganske enkle, du har flyttet seg fra sånn, område til område, og du kan slåss med terninger, da tar du bare og triller disse terningene her, sånn, og ser hvem som vinner. Og så får du poeng for... Ja, hva får du egentlig poeng for? Jo, katterne, de får poeng for å sette ut nye sånn sawmills, tømmerhoggere. De får poeng for å sette ut nye verksteder, de får poeng for å sette ut nye rekrutteringsstasjoner. Og det er vel det de får poeng på. Og i tillegg så kan de jo med alle disse verkstederne bygge masse ting. De hogger ned trær for å bygge ting. Så jo mer trær og sånt de har, jo mer får de bygge, jo mer poeng får de. Katterne, de har en maskin, de vil få ut bygninger, og de vil ikke la seg stoppe. Så går vi over til de Aries-fuglene. De ønsker jo å spre seg rundt og sette ut reier i skogen. De bryr seg ikke om trærne, annet enn å sette reier i dem, men de vil ikke industrialisere det som katterne gjør. De vil bare spre seg rundt og holde seg i toppen av trærne, nok til at alle skjønner at, ok, det er jo faktisk de fuglene der oppe som bestemmer. Vi kan ikke sjans mot dem. Se, de har liksom lufta. Hvordan kan vi stoppe dem? Vi kan ikke det. Så det er målet til dem. Så har du alliansen, som bare, hvis du ser her,
De har ikke en eneste brikke på kartet. Ikke en eneste brikke på kartet i starten av spillet. Og de har ikke veldig mange brikker heller å sette ut etter hvert, men de har innflytelse, eller sympati. Så når de legger ut sympatimarkører, så er det vanskelig å slåss der. De andre spillerne de er nødt til å offre ekstra ressurser, for de merker at det er ikke så enkelt å komme inn i det området her, for det er litt motstand å få, så de må bruke litt ekstra ressurser for å få til det de ønsker å gjøre i de områdene. Så jo mer sympati som er i skogen, jo vanskeligere er det for disse andre fraksjonene å gjøre ting. Men, vi vet hvem som gir blaffen i akkurat det. Jo, omstreferen. Han kan gå inn i skogen. Han kan gå til det området der. Han kan gå hit. Det er bare en enkelt person som går rundt. Det er ikke en gruppe eller noe sånt nå. Det er bare en person som går rundt. Snakker med folk. Gjør tjenester. Gjør oppdrag. Stikker folk i ryggen. Skyter med pilebue. Eller jager vekk den fæle bjørnen. Eller hjelper til med diverse... Altså, han gjør akkurat som han vil. Kanskje han til og med utforsker en ruin her for å finne nye ting som han kan hjelpe han til sitt eget beste. Og han kan selvfølgelig hjelpe disse andre her. Vet du hva? Jeg kan gi deg litt hjelp her i den kampen her borte, eller jeg kan gi deg litt ressurser her, så du kan gjøre det der. Og når han gjør det, så blir vi venn med han da. Han var jo veldig god å ha. Og plutselig så verker det at, åja, han var såpass god venn at soldatene mine begynner å høre på han i stedet for. Det er ikke bra. Så veldig forskjellige regler. Så der er vi litt tilbake til roten av spillet da. De kjepper de søte figurene her. De er knallkjekke. Men du vinner med å få 30 poeng. Ja. I kjernespillet så er det ikke så vanskelig å se hvem det er som kommer til å vinne, men katterne begynner sterkt. De er på hele kartet. Og så tenker alle at vi må ta katterne. Så fuglene får liksom fritt beite, de kan bare gå litt rundt omkring, mens katterne blir hakket ned på av alle parter som finnes. Så den omstreferen der, som egentlig ingen bryr seg om, det er bare en figur, hva skade kan han gjøre? Men hvis ingen gjør noe med omstreferen, så vil han vinne uansett hva. Det er så lett å vinne som omstreferen, som er uten motstand. Men det samme med katterne. Hvis ingen gir motstand til katterne, så vinner han også. Men hvis ingen gir motstand mot fuglene, så vil de også vinne. Og det er sånn, ok. Dette er et spill hvor alle er nødt til å gi litt motstand mot de andre spillerne. Hvis ikke, så vil de bare overkjøre alt. Og det er veldig kult med Root. Etter hvert, så når du spiller med nye spillere, så merker du at du ikke forstår helt hvordan de andre spillerne vinner. Du får jo poeng for å sette ut et hus. Hvorfor får ikke fuglene poeng for å sette ut et hus? Hvorfor får ikke Wooden Alliance ut soldater? Hva er det de gjør for noe? De bare legger noen kort ned, og så skjer det ingenting. Og så plutselig så har de lagt ut masse kort, og så har de spredt innflytelse over hele kartet, og så har de vunnet spillet. Hva skjedde egentlig? Jeg skal unngå å gå i detalj på reglene, men jeg vil fortelle deg om hva spillet handler om. Så du skjønner jo katterne, de vil bygge ut nye bygninger, og få bare ut så mye bygning som mulig, mens de forsvarer seg med soldaterne. De har en høy med soldater, men det er også fuglene her. Fuglene derimot, han er litt annen... fremstilling eller fremgangsmåte. Fuglene er så indoktrinert i rutine. Rutine, rutine, rutine. Så, de har en leder som sier at nå skal det skje sånn, i morgen skal vi gjøre det, og neste dag skal vi gjøre det. Det er såpass rutinert at du må legge ned kort her på rekruttering, bevegelse, kamp og bygning. Og du må gjøre denne rekkefølgen her, og du må gjøre det i de områdene som tilpasser kort, eller hører til kortet. Så nå ser du en fuglefot som er en joker, men si da at de har lagt et med rev på å rekruttere nye folk. Da må de rekruttere i et område som har en rev. Og hvis du ser på kartet så har du mus, du har kanin, og det er revområdet. Hvis ikke de har muligheten til å rekruttere i rev, så kollapser alt. Det bare brrrr, og sånn, det her går ikke an. Det nekter å tro at den lederen vår sendte oss ut her uten å ha en plan for å rekruttere i reveklæringen. Nei, vet du hva? Nå er det anarki. Så de dreper lederen, og alt kollapser. De mister hele turen sin, de mister masse poeng. Det er så galt. Og så får de ny leder. Og hele planen blir bevraget for en ny og bedre plan. Og så er turen deres ferdig. Så hvis ikke fuglene klarer å fullføre denne planen her til punkt og prikke, så går alt i kollaps. Kjempegøy å spille. Jeg digger denne fraksjonen her. Jeg er jo også utvikler, altså programmerer. Så jeg liker å ha denne planen her. Og den er veldig enkel å
klutre til, og veldig enkelt å få klutre til av andre spillere. Hvis de er klar over hvordan din ting funker. Hvis ikke de har peiling på dette her, så har du veldig god styring. Hvis ikke du da gjør en tabbe selv. Jeg har gjort det. Wooden Alliance, derimot. Når du spiller med de, så vet du ingenting. Du har ingenting. Du ser katterne gå rundt på hele kartet. De har masse folk. Fuglene bare sprer seg rundt sånn automatisk. Ok, nå får de inn fire nye der. De beveger seg bort dit. De drepte den. Hva skjer for noe? Og sitter de her, de har bare kort. Ok, jeg legger ut en brikke der, sånn. Og du vet ikke noen ting. Og de andre spillerne som ikke har spilt det før, de bare ser på den grønne og så, ok, du er ingen trussel. Og så, ja, jeg har lyst til å fjerne den da. Og da merker du at, åja, det er litt vanskelig å fjerne de grønne. Og så, oi, ok, og de har, oi, oi. Og da er det gjerne litt for sent. For de grønne, de har en egen regel i kamp, som jeg skal forklare straks, som gjør de mer interessant. Og så har du han omstreiferen da, som bare går rundt og gjør ting. Han, det er ingen som bryr seg om han, det er bare en figur, som sagt. Men han kan virkelig gjøre slemme ting. Han kan gå ned hit, han kan drepe de to hvis han vil. Veldig, ingen straff for det. Og det som er så greit med han og omstreiferen, at hvis du angriper han, ja, så skader du han. Men det er null vinning til deg selv, annet enn å vite at du har straffet han. Altid, nesten alltid, når du gjør noe mot andre spillere, så får du et poeng av noe slag. Du får en vinning, du kan gjøre området ditt, du kan få poeng, ja, men det er liksom alltid noe å vinne på det, men når du angriper omstreiferen, så skjer det ingenting. Annet enn at han er litt svakere. Men du får ingenting ut av deg selv. Og den er så vanskelig å overbevise andre spillere om, at du, vi må angripe omstreiferen, hvis ikke så vil han vinne. Så bare, ja, det går fint. Så nye spillere vil finne Root ganske avansert og rotete, pun intended, fordi det er litt kaotisk. Men det er også samtidig det som gjør spillet så bra. Disse kortene her, det er selve økonomien i spillet. Uten kort så får du gjort veldig lite, med unntak av katterne som ikke er så veldig avhengig av kortene her. Men kortene gjør at du kan bygge ting, og gjør at du kan gjøre ting i de forskjellige områdene. Har du mus, og du har kanin, og du har rev, og så har du jokere. Så disse kortene er alt. De er utrolig viktige å ikke misbruke og miste av forskjellige grunner. Så, da snakker vi om sympati her. La oss si at de grønne har den der. Hvis fuglene har lyst til å gå inn her, det vil si at de må eventuelt, hvis de har en ordre om å gå fra kaninskog, så må de, eller kaninområdet, så må de herfra til dit eller dit eller hit. Så hvis de går hit da, siden de går inn i et område hvor det er sympati, så møter de motstand. De må gi fra seg et kort, siden de har de her på hånda. De må gi fra seg et kort som matcher området her til de grønne. De grønne får ikke det på hånd, men de får sympati, som gjør at de kan etter hvert mobilisere seg og bli sterkere, og kanskje ta en revolt, hva heter det på norsk da? Jeg kan ikke norsk. Tenk om det er nordmenn ikke kan norsk. Men de tar opprør da, her området, og bare fjerner alt av motstand, og kommer inn med soldater og fort. Så hvis du gir dem for mye kort, så vil de ta over områdene. Men du har ikke noen valg. Du må spre deg som fuglene, og du vil spre deg, du vil ta vekk de grønne. Hvis du skal angripe da, da kommer det også en grønne inn. Så må du velge. Nå skal fuglene angripe katterne eller den grønne. De kan ikke si begge to. Ok, katterne, greit nok. Til terninger. Angriperen tar alltid den høyeste terningen. Og forsvaren tar alltid den laveste terningen. Så fuglene gjorde 3 skade, og katterne 1. Men du kan ikke gi mer skade enn du har av figurer da. Så 2. 2 skade mot 1 skade. Så 2, det er bare 1 figur, så det er bare 1 som går vekk. Og den katten gjorde 1 tilbake igjen. Så 1 skade tilbake. Det er jo greit, ikke sant? Angriperen har alltid fordelen. Men, la oss si at fuglene angriper en grønne. Ok, trill terninger. Nå er det litt motsatt da. La oss si det var sånn. Og så triller vi 1-1. Ok, la oss si jeg fikk, for eksempel skyld, fikk 2-1. Nå vil jo vanligvis de blå ha gjort 2 skade mot motstanderen. Men, siden det er grønn, så får de den sterke, og de får den svake. Så de fuglene angrep, men de grønne gjør skaden. Så fuglene brukte hele sin handling på å tape den kampen der. Og sånn sitter de grønne skikkelig i veien. De er bare en plage,
og veldig vanskelig å få ut fra kartet hvis ikke du virkelig går inn for det. Det beste du kan håpe for egentlig er å få sånn 2-2 på terningen, for da går to av hver. Da får du to av fuglene og to av Wooden Alliance. Når man først kommer inn i spillet og lærer seg disse forskjellige reglene, så synes jeg det spennende. Det interessant å se hvordan man spiller seg selv først. Det første man spiller, så tenker du egentlig bare på deg selv, og håper du vinner. Etter hvert som du spiller, så merker du at du begynner å følge litt mer på de andre spillerne, og finne ut hvordan du kan bruke deres styrke da, som en svakhet. Som fuglene, de har en veldig god motor som de kan spre seg ut på kartene med, men med en gang de ikke klarer å fullføre noe, så går det kollaps. Så det kan du manipulere da, med å si at «Åja, du kunne ikke bygge der. Åh, så dumt da. Nå er det fullt. Åh, det var trist». Sånne ting. Og da er det gøy. Og etter hvert som du spiller, da, så merker du at det blir egentlig gøyere og gøyere, for du forstår spillet. Du skjønner hvem som leder. Det er veldig vanskelig når du spiller første gang. Hvem leder egentlig? Er det han som har 20 poeng når en har 8? Kanskje han har 8 vinner, for det er fuglene kan plutselig bare skjønne spillet, bare rase opp i poengrekkene. Jeg anbefaler å prøve spillet, og så finner du ut om det er vanskelig eller ikke. Hvis du spiller mot folk som spilte før, så vil jeg tenke at katterne er fint å begynne med, for de har de enkleste reglene som er forståelige. Men hvis du er veldig imot strid og konflikt i spill, altså kriging, så er jeg ikke root for det. For dette er et veldig konfliktfylt spill. Det er veldig mye konfrontasjoner, mye angrep mot hverandre, mye sånn take that, for det du må for å vinne. Så vil jeg ikke anbefale det for deg. Selv om det ser kjempesøtt ut på SK, så er det et slemt, slemt spill. Men det funker skikkelig bra. Jeg har bare snakket om grunnspillet nå. Det finnes jo selvfølgelig utvidelser. Men før jeg går over til de, så er det hvis du skal kjøpe spillet, du er overbevist at det ser kult ut, så er det en utvidelse jeg anbefaler. Og det er ikke en utvidelse som har en spillmessig innvirkning, men det er en treng utvidelse, den her. Denne anbefaler jeg, den selges som en separat utvidelse, det er egentlig bare komponenter. De legges da over disse områdene. På baksiden her så har du et kart som er uten disse clearings, altså kaninhåndene, du må velge det selv. Men uansett så synes jeg disse er fine å bruke, fordi symbolene forsvinner veldig fort fra kartet. Du ser at når det står noen figurer her, så tenker du, ok, hva slags område er dette her? Jeg ser ikke om det er kanin, eller om det er rev, eller om det er mus, så hva er det for noe? Men med disse, så vil det virkelig skille seg ut fra kartet da, og vise det tydelig hva slags område det er. Så jeg vil anbefale de veldig sterkt, og de er solide saker, skikkelig tunge, er det resin eller noe, men de er tunge i hvert fall. Jeg liker de veldig godt, så det er en anbefaling. Det har jo selvfølgelig kommet andre utvidelser også. Første utvidelsen, den legger til Riverfolk og Lizardfolk, eller Cult, Lizardcult. Disse to funksjonene spilles nok veldig annerledes i forhold til de andre her. Jeg har enda ikke helt fått grepen på hvordan man kan vinne som Riverfolk, men jeg har sett folk spille med dem og gjør det veldig bra, så tydeligvis er det mye å gjøre her. Lizardfolk, eller Lizardcult, den er ganske vanskelig hvis du kun spiller grunnutvidelsen, eller grunnpakka. Men hvis du kjøper den her, så finnes det sånn errata på nettet da, hvor du kan få en erstatning som endrer litt på reglene til denne favøren, for den er veldig vanskelig. Jeg synes de er veldig interessante å spille med, men jeg synes også det er veldig vanskelig å forstå hvordan de vinner spillet, for de spilles helt annerledes enn de andre spillere. Men de endrer spillet og dynamikken fullstendig. Men ikke nok med det, de øker også antall spillere som er mulig å ha med i spillet. For det er ikke bare disse to Lizard og Riverhawk du får, men du får også med en ekstra Vagabond, så du kan være to Vagabond som er i spillet. Så du går fra 4 til 6 spillere hvis du vil. Jeg synes det er kjempegøy med 6 spillere, for du får så utrolig mye dynamikk på kartet. Men det er igjen utrolig vanskelig å vite hvem som vinner. Jeg sliter enda med det, og jeg synes det er gøy. Jeg gjør det. Jeg synes det er gøy å oppdage at, oi, vent litt, nå skjer det noe her. Hvordan kan vi stoppe vedkommende? Og så begynner jeg å forhandle litt med de andre spillerne og finne ut at, ok, det er felles interesse å gjøre noe med situasjonen, og ja, prøve å gjøre det beste ut av det. Så jeg synes det er en kul utvidelse, men ganske kompliserte fraksjoner å spille. Den neste utvidelsen som kom, dette er da Riverfolk Expansion. Det er Underworld Expansion, tror jeg Underworld. Da får du med Underground Duchy og Corvid Conspiracy. Disse to
disse liker veldig godt. De spilles igjen fullstendig forskjellig fra alle andre factions som har kommet, men jeg liker mer hvordan de her fungerer, jeg forstår de mye bedre. Underground Duchy har lite på kartet i begynnelsen, og de har bare veldig få handlinger på sin tur, men de kan rekruttere eller alliere seg med sånne høye politikere i Mulva-verden, som gjør at de får tilgang til enda mer, og enda mer, og enda mer. Og plutselig så kan de spre seg rundt, de kan poppe opp i hull overalt på kartet, og bare, titt-tei, her er oss, nå er det vi som styrer dette området. Veldig gøy. Corvid Conspiracy, derimot, de er spesielle. De har, igjen, litt som Wooden Lines, veldig få brikker på kartet, men de har en veldig spesiell ting. De har en brikke, en sånn fellebrikke, kanskje, som bare ligger der, og du vet ikke hva det er for noe. Kan det en felle? Kan det være en forhandlingsmarkør? Kan det være en bombe? Du vet ikke. Og bare det å ikke vite hva det er for noe. Åh, den er så... I tillegg så kan de på sin tur plutselig velge, vet du hva? Den tingen jeg la her nå, jeg skal velge å snu den, og så ødelegge hele planen din som var der. Den frykten, hva den brikken der er for noe, det funker veldig bra. Corvid er vanskelig å spille i begynnelsen. Det er vanskelig å forstå hvordan det funker, men når du først får den i spill, så er det gøy å spille den, altså. Så dette er den favorittutvidelsen av de to, og det kommer en til nå. Men grunnspillet har masse innhold i seg selv, men jeg liker å mikse og matche med disse versjonene, og det funker veldig bra i mange kombinasjoner. Jo, men to spillere, kanskje ikke de beste spillere. Tre spillere, veldig bra. Fire, bedre. Fem, bra. Seks, bra. Jeg synes spillet er bra med 3+. Men to, du kan spille alene også. Du får med The Mechanical Marquee i grunnspillet. Helt ok. Ikke noe å rope hurra etter, men det kan funke som en tredje spiller, da, hvis du har to spillere, som bør du ha dem med, bare for å skape litt dynamikk på kartet, men det er ikke det beste. Så du får da den her The Clockwork Expansion, som er enda en utvidelse, som er kun for solospilling, eller for å spille mot en programmerisk motstander, da, en sånn AI såkalt. Den vil gjøre ting helt annen måte igjen enn det du er vant med, og de jukser som fy, men det må de jo gjøre for å ha en sjanse mot intelligente skapninger som oss. Og de har store fordeler foran oss vanlige spillere. Og det merkes fort at du må samarbeide litt for å bekjempe dem. Du kan faktisk spille som full samarbeid mot disse factions, og da har du litt andre regler igjen. Jeg har ikke så mye erfaring med den utvidelsen, men det jeg har spilt med det likte veldig godt, for de endrer spillet massivt, og det gjør at spillet kan spilles alene om du vil. Det er perfekt i disse tiderne her. Du har jo Corvid-19. Root for meg, fantastisk bra spill, men det er konflikt. Så inni nå så bør du ha en viss anelse om dette er noe for deg eller ikke. Det er lite flaks involvert. Du har terningene som de kan virkelig snu om på kampen, men sånn er det med kamp. Altså, kamp er ikke en deterministisk ting som du bare bestemmer at nå skal vi vinne den krigen. Det hadde ikke vært krig i verden hvis kamp var forutsigbart. Altså, sånn er det bare. Men det er et kjempegøy spill. Det tar litt tid å forklare, og det er kanskje den største terskelen, det å introdusere spillet til nye spillere. Hvis du gjør det, så bør du bare si at, vet du hva? Du fokuserer på din faction. Ikke bry deg om hvordan vi får poeng. Bry deg om å lære din faction. Og så ser vi hvem som vinner. Det er den beste måten å starte spillet på. Etter hvert som du føler kontroll på det, da kan du begynne å kikke på de andre spillerne, men det er gøy å bare få kontroll på sin egen faction, og ha det gøy med den. Jeg liker å spille godt, jeg kan anbefale det sterkt, men det må ha interesse for konflikt, og være klar for at du vil få ting, planen din, ruinert direkte på grunn av andre spillere. Så, jeg har oppgradert min versjon av spillet. Det du ser nå er bare grunnspillet og bare komponentene for grunnspillet, unntatt av disse markørene her, som jeg vil anbefale. Men jeg har ikke tenkt å vise dem nå. Jeg kommer til å lenke inn bilder på brettspillopptaker.net på Root-anmeldelsen der, med lenker til hvor du kan få tak i disse modellene selv, hvis du har lyst til å oppgradere på egen hånd.
Det er masse arbeid, men jeg synes det er så gøy spill. Det er ikke noe galt med disse figurerne her, for så vidt, de er kjempekule. Jeg har bare lyst til å ha noe ekstra med det, som gjør det litt mer unikt og litt mer mitt. Så, jeg kommer til å lenke det på hjemmesiden bestspillogtakast.net. Bare sjekk det ut av ditt. Og igjen, tusen hjertelig takk for at du så på. Jeg håper du har blitt, eller fått en forståelse om spillet noe for det eller ikke. Hvis ikke, så hør gjerne fra deg hva du savner å høre fra. Og hvis du har andre kommentarer, så hør gjerne om det også. Så jeg er glad for å trykke like og trykke abonner hvis ikke du allerede er abonnent, hvis du er. Tusen takk for førav. Og den lille bjelle der som kan du få en varsel på når neste anmeldelse kommer opp. Ok, da sier jeg takk for nå. Så håper jeg igjen at du får sjanse til å spille litt. Du begynner å lette litt nå med disse covid eller Corvid Alliance, Corvid Conspiracy-tiderne. Er det en konspirasjon hele greia? Wow. Ha det bra.